Landet vårt mangfoldig. Høye fjell, flate jorder, store byer og små bygder. Hvordan landet vårt utvikler seg går sakte og fort på en gang. Plutselig var byene fulle av blokker, og bygdene tømmes for folk. Og vi husker ikke helt hvordan det skjedde. De statlige planretningslinjene med på å forme landet vårt fysisk. I dag disse retningslinjene med på å forsterke sentraliseringen. Alt skal være så kompakt, og ifølge dagens politikk det faktisk ofte bedre å bygge på matjord i tilknytning til en togstasjon, enn å bygge på en fjellknaus et stykke fra bussen. Vi nødt til å ha to tanker i huet samtidig nå. Hele landet ser hverken ut som Torsnes eller Grønløkka. I byene må vi fortette for å hindre byspredning. Det bra for klima og jordvernet. Men dette landet består ikke av bare byer. Derfor må det være et overordnet mål om at retningslinjene skal legge til rette for vekst og utvikling i hele Norge og bidra til en balansert utvikling mellom by og bygd. Etter halvannet år med pandemi har det vært mange som ment mye om hvordan reisevaner og arbeidslivet endrer seg. Kommer like mange til å pendle inn på jobb hver dag? Eller sitter de på hjemmekontor? Eller denne tida en mulighet å tenke litt annerledes om byutvikling fremover? Vårt svar at en balansert utvikling mellom by og distrikt fører til bedre lokalsamfunn, høyere bokvalitet og bolyst begge steder. Får man til en balansert vekst, vil Oslo-borgerne slippe for stor trengsel på trikken, samtidig som næringslivet og lokalbutikkene på bygda består. Kommuner med spredtbygde områder må også kunne bygge slik at man opprettholder skoler og nærbutikker. I tillegg må også vern av dyrkamark inn som sentral målsetting i alt planleggingsarbeid. Det på tide at tilhørighet, trygghet og samhold blir en del av tankegangen til de som skal planlegge byene og tettstedene våre i fremtiden.